Hei, jeg er Håkon. Heter Håkon, er en del av teamet på Farco. Og nå har vi tatt oss en tur opp på hytta til Christian for å vise hvordan en sånn hyttepakke, som vi kaller 16 ampere, altså hvordan den ser ut i praksis. 16 ampere betyr at du har 16 ampere til rådighet til bruk på komfyr, kjøleskap, vannpumper, hva enn du trenger. Og det er jo en ganske stor løsning med 20 kW batteripakke. Koster drøye 100 000 kroner pluss moms til sluttbruker. Men gir deg også egentlig ganske full frihet. I tillegg så har vi satt på den pakken her en elbillader, med tanken på å kunne med riktig elbil lade fra elbilen og fylle batteriene i tilfeller. Og ikke minst nødlade hvis man trenger litt strøm for å komme hjem. På hytta her i tillegg er det en generator som har autostart og går på i vinterhalvåret. Så nå skal vi ta en tur bak til solcellepanelene, og så kan vi se hvordan de er montert her. Her valgte vi å lage et terrengtilpasset solcellestativ på nordsiden av hytta. Det vil si at sørsiden og det normale leveområdet av hytta, der ser vi ikke de solcellepanelene. Og samtidig er det bygd et stativ hvor snøen lett ramler av om vinteren, og det er lett å komme til å måke dem. Og det går litt i ett med terrenget. Men det preger selvfølgelig området litt. Her er det 5 panel. De heter maks 380 watt. Vi har fått ut faktisk 420 watt av dem i snittperiode nå på våren, så det er ganske effektiv panel. Og de leverer inn på hytteanlegget her på gode dager mellom 7 og 10 kWh. Skal vi se, da har vi jo på et hytteanlegg da, med strøm fra sol, som er bruk i sesong utenom altså sommeren, på vinteren og høst, så går solproduksjonen ned. Så her har Christian bygget seg en generatorbu og satt inn en 5 kW generator, som autostarter når batteribanken kommer lavt om vinteren. Det er jo greit å ha på utsiden av bua. Har ikke noe bruk for den generatoren fra midten av mars og til ut september, men resten av året så må den gå regelmessig hvis det er forbruk på hytta. Hvis du skal unngå generator på en hytte i Norge, så må du vinterstenge hytta helt og skru av batteriene. Det er den erfaringen vi har. Litt for gøy selvfølgelig, og er jo en del av den største hyttepakka vi har, men ikke denne 16 ampers hyttepakka i utgangspunktet. Men det er en elbillader som er koblet opp i Victron sitt system. Tanken er jo på sikt at du skal kunne lade også en sånn batteripakke via elbilladeren, men her er det først og fremst hvis man kommer opp med en elbil og det er tom for strøm, at du har mulighet til å lade litt, så kommer deg ned igjen til bygda. Og da fortsetter vi som sommeren da, når det er solstrøm. Det er jo overskudd på en sånn hytte som dette. Om sommeren og kunne satt ut mer panel, så hadde jeg hatt et stort overskudd. Om vinteren så er det jo eventuelt via generator, så det er ganske uhensiktsmessig å bruke. Ja, her har vi en riktig profesjonell installasjon. Det er disse gjenbrukte elbilbatteriene. Her har vi også 19 ohms rekkbatterier som går inn. Her er det en batteripakke på ca. 20 kWh. 20-25 kWh. Vi har en Multiplus som leverer 5 kVA. I prinsippet 4 kW konstant. Vi har en solcellerregulator som er i stand til å håndtere de 5 panelene og litt til. Vi har en liten inverter for å, hvis du i perioder med lite sol, så kan du jo skru av denne her som en del egenforbruk, bare for å drifte modem med andre ting som går på 230 volt. Jeg har valgt et sikringsskap her for å håndtere, for å skjule servoen og for å ta solcellestrenger og sånt. Profesjonell installasjon. Men det som er artig er at med forberedelsen var i orden, så er det ikke mer enn 4-5 timer å montere oppe det tekniske utstyret i hvert fall. En viktig ting som man har gjort her, det er at denne tekniske rommet er jo virkelig godt isolert, slik at det bruker lite energi for å holde det varmt om vinteren. Og da kan litiumbatteriene stå i et godt miljø og ha høy funksjonalitet også i vinterhalvåret. En av de store fordelene med å bygge en slik batteripakke solcelleløsning på hytta, er jo at du bruker vanlig komfyr, vanlig patetopp, vanlig kaffetrakter, brønnpumpa går på strøm. Den går ikke rett på anlegget her, for det er ikke lov, men han har jo en mellomtank. Men selve brønnpumpa, hvis han vil pumpe opp vann på brønn, så går det på
Det er vanlig kjøleskap. Og det er vanlig fryser. Det er veldig energieffektive, moderne 230-voltsapparater, så det er ikke store forbruket du har. Ingen problem å la dette gå hele vinteren gjennom. Alt er belysning, 230 volt. Kurant, billig, stort utvalg. Høy kvalitet på det du kjøper. Det eneste du ikke skal regne med i energibudsjettet som du har hjemme, det er jo oppvarming. Oppvarmingen blir for mye for en sånn batteripakke, og det er gjerne behov for oppvarming. Er jo størst på vintersesong, hvor det er lite solcelleproduksjon. Og om sommeren så kan du ha litt lunk på noe varmt vann, og det tror jeg en batteripakke kan håndtere. Men ikke oppvarming om vinteren, det kan man glemme. Så slipper man å tenke mer på det.